Oi, oi, oi. Så var vi her igjen da. Klare til å rappe litt. Ok. Velkommen hit til Rødt Kort. Det her synes jeg er veldig stort. Gjesten har spilt på landslaget. Det har ikke jeg gjort. Hey! Var grei start? Det er ikke så gærent. Ok, vi fortsetter. På andre siden av bordet sitter selveste Julie Jore. Ja, vi snakker toppserien. Hun er en av de store. Hey! Ja, vi lar det bli med det, tror jeg. Ja, det var bra, hva skal man si, freestyle.